I denne videoserien skal jeg gå gjennom eksamen i 1P fra høsten 2023. Oppgave for oppgave. Før vi starter vil jeg bare kort fortelle at vi har nettkurs i P-matte på Kubla Khan utdanning til en mye hyggeligere pris enn mange andre privatistskoler. I nettkursene får du hele pensum forklart i forelesninger på video, og alle temaene har også oppgavevideoer hvor jeg viser et mattestykke, ber deg sette på pause og gjøre oppgaven selv, og så viser jeg fasiten etterpå. I tillegg til alle videoene er det også liveundervisning hvor du kan få hjelp med ting som er vanskelig, og som elev hos oss følger vi deg helt frem til eksamen. Ok, da starter vi. Da skal vi se på siste oppgave, oppgave 8. Tenkte jeg kunne ta den muntlig, det en to poenger, og så er det en graf da, som dere ser her. Grafen nedenfor viser hvordan farten til en racerbil har variert gjennom en runde av et billøp. Så har vi en y-akse som viser fart, og en x-akse som viser tilbakelagt strekning. Og jeg ser tydelig da at det tre ganger hvor den dupper ned. Og så står det under figuren, bilen har kjørt på en av banene nedenfor. Runden har startet med ved den røde markeringen. Hvilken bane har bilen kjørt? Og husk å argumentere for at svaret ditt riktig. Så vi har seks figurer her. Hvis jeg går opp igjen og ser på grafen da, ved siden av disse seks figurene, så ser jeg som sagt at grafen dupper tre ganger. Alle tre duppene ulike. Altså den siste minst ned, og den nummer to lengst ned, altså den første der som midt mellom. Og de jo da, i og med at det dupper i fart, så betyr jo det at bilen har bremset, og så det en sving. Og gitt at fyren eller dama, det står ikke noe om hvem det som kjører, kjører jevnt og likt da, på en måte like bra hele tiden, så betyr jo det at det tre ulike svinger vi har med å gjøre. Okay? Så da kan vi egentlig allerede da argumentere for hvilken det er. Fordi det bremses tre ganger, og da kan det ikke være figur A, C eller D. Fordi A, C og D har mer enn tre svinger. Så den kan det ikke være. Okay? Så da de ute. Da har vi igjen tre stykker. Vi har igjen B, E og F. Og i og med at de tre svingene ulike, så ryker jo faktisk E og F også. Fordi E har tre like svinger, F har to like svinger. Mens figur B, der det tre svinger, og alle tre svingene ulike. Så ja, her har bilen kjørt på bane B. Yes. Bra, det var den siste. Og ja, det jo liksom typisk at de kjører en sånn liten topenger, som du like gjerne kunne hatt midt inni da. Og det ikke noe krise om dere her velger for eksempel på en del 2 og leser igjennom da. Så ser dere, ok, oppgave 8, den kan jeg jo ta ganske kjapt og bare løse den først. Helt greit det. Skrive oppgave 8 først, det går fint, det gjør ingenting. Så da vi gjennom da eksamen for høsten 2023. Jeg synes det var en del 2 der, synes jeg også var en ganske ok oppgave, eksamen. Oppgave 1, veldig typisk, veldig vanlig type oppgave da, hvor man ender opp da med å gjøre regresjon og ja, typisk oppgave, så kommer det en oppgave på prosent, også veldig vanlig, standardform, også en store tall, ikke standardform, men store tall på oppgave 3, en sånn alternativ oppgave som ofte kommer. Oppgave 4 var jo grei, der blir man litt lurt med at den ser så stor ut når det mye tekst. Men det da man liksom må stoppe opp litt og tenke, hvor mange tall det her, og hvor mye må jeg faktisk regne for å finne ut det svaret, og det var jo veldig, veldig lite. Så har vi oppgave 5, den var jo ganske tøff den altså. Jeg synes jo spesielt da, hvis jeg ser på, unnskyld, lite øyeblikk her. Ja, hvis jeg ser på den andre delen der, så var det litt jobb da. Så det kan jeg skjønne at en del synes var litt vanskelig. Dette med den grafiske løsningen og sånn, det skal jo være litt tøffe oppgaver nå da. Det skal ikke bare være planke hele veien på alle sammen. Så har vi oppgave 6, der kom programmeringen, der kom Python inn, og ja, der måtte man programmere. Det var ikke det vanskeligste, synes jeg. Men selvfølgelig, altså, kan man ikke programmere, så det jo sånn det er. Jeg kunne løst den C-oppgaven uten å bryte Python også. Jeg kunne løst den i Excel, bare ved å utvide det regnearket jeg hadde i oppgave A da.
fortsatt det nedover til da 50 og 100 linjer. Langt, men det hadde jeg løst da likevel. Det hadde gått fint. Så det sånn sett egentlig bare oppgave B man må bruke programmering. Og kan man ikke det, så ryker jo da 3 poeng der da. Så ja, da det ikke mye igjen for 6 eventuelt der borte. Og oppgave 7, typisk kreativ formel, sånt skjer også ganske ofte. Det bare å plotte inn, ikke bli stresset hvis det ser ut som en vanvittig formel da. Det å putte inn tall for bokstaver, og så løser man det med kalkulator, så det ikke så gærent egentlig. Det også var en B-oppgave som var litt sånn, litt krevende da. Men igjen, det skal være noen små oppgaver som litt krevende nå da, det skal skille litt rann. Og oppgave 8 var jo veldig hyggelig, synes jeg. Så alt i alt en normal eksamen med noen enkeltoppgaver som bare litt tøffe, men sånn skal det jo være. Så dekker pensum fint, og ja, jeg synes det var ordentlig. Når dere angriper en eksamen, så må dere huske på dette med tidsbruk er kanskje det mest folk ryker mest på, regnetempo. At de glemmer å tenke på tida, spesielt da på del 1, der det ikke tid til å ta noen pauser. Altså. Det ikke snakk om. Da har dere en time, og da må dere bare sette dere ned, les gjennom del 1, begynn på det dere kan, få det ferdig, før det inn, og så øker dere vanskelighetsgraden, og sitter dere heller og tenker på den tøffeste oppgaven til slutt. Veldig, veldig vanlig at man sitter og grubler på en oppgave, og så flyr tida, ikke sant? Og så plutselig rekker du ikke å gjøre det du kan, da. Så det superviktig altså på del 1. Ikke ta noen dopauser, det ikke tid til det, da. Det må vente til del 2 i så fall. Del 2, 4 timer, ganske mye bedre tid, men også der, husk på regntempo deres, husk å sjekke klokka jevnlig, les gjennom, begynn med oppgaven dere kan først. Her var det oppgave 8, kanskje, som var kanskje den greieste på hele del 2, da. Og det spiller ingen rolle hva dere skriver først i innføringen eller leveringen deres, så lenge dere markerer oppgaven godt. Det GeoGebra, ta bilder av algebrafelt og eventuelt grafikkfelt. Da. Hvis dere bare skal ha grafikkfelt, så må dere flytte ting over, så alt der i bildet. Det 3 ting som skal med på GeoGebra. Sant? Hvordan har dere løst det? Må dere beskrive? Hva svaret deres? Og hvor er det i bildet? Det må dere skrive i teksten. Okay. Excel. Kun svaret og formlene, det holder. Python, script, konsol. Ikke få med brukernavnet deres. Okay? Så det jo det å tillegg eksamener med løsningsforslag er kanskje det beste hjelpemiddelet å ha med seg på en del 2. Eventuelt lærebok kan dere ha med, skrivesaker, ja, mat selvfølgelig, drikke, alle disse tingene. Da. Så det må dere ha med, notater, regelbok. Og programmene, så dere har med laptopen og lader da, selvfølgelig, hvis dere trenger det. Så det må dere ha med. Legg dere tidlig kvelden før, sov, prøv å sove godt, ikke sant? Ha hjelpemidlene klare, gå på eksamen i god tid, husk snus hvis dere fan av det, altså de tingene der. Ha med alt dere trenger for å gjøre det til en mest mulig behagelig opplevelse. Og så må dere huske det da, at ingen klarer på en måte alt med en gang. Alle finner en oppgave de synes er tøft. Ta det helt med ro. Det ikke sikkert dere skjønner alt med en gang, men begynn med det dere kan. Så får dere mestringsfølelse, og så går det bedre på de vanskelige tingene etterpå. Ok? Og husk da, heia matte og lykke til da dere.